Ja, mitt spørsmål går til finansministeren. Etter sommerens skattedebatt i blant annet Dagens Næringsliv det den siste uken kommet fram opplysninger i Finansavisen om at over halvparten av personlige selvangivelser levert inn fra KPMG og Ernst & Young feilbehandlet av Skatt Vest og av Sentralkontoret for utenlandssaker. Jeg forutsetter at statsråden ikke finner dette akseptabelt. Hva vil statsråden gjøre for å sikre en mer korrekt utførelse av de oppgaver skatteetaten har ved behandling av selvangivelser? Minister Sigbjørn Johnsen. Ærede president. Finansavisen har i 2 oppslag vist til påstander fra KPMG og Ernst & Young om omfattende feil ved behandlingen av selvangivelser ved Skatt Vest og Sentralskattekontoret for utenlandssaker. Etter det første oppslaget så inviterte Skatt Vest til et møte med revisjonsselskapet KPMG, Ernst & Young, PricewaterhouseCoopers og Deloitte. Formålet med møtet var å få kunnskap om de påståtte feilene, samt å invitere til en dialog om mulige forbedringer, både når det gjelder skatteetatens saksbehandling og revisjonsselskapets bistand ved innlevering av selvangivelser. Skattedirektoratet opplyser at de aktuelle sakene gjelder skattytere med utenlandsforhold. I Skatt Vest dette 83 850 av totalt 751 000 skattytere. Skattedirektoratet viser til at Skatt Vest i samarbeid med revisjonsselskapene så langt har avdekket mulige feil i vel 100 saker. En del av disse sakene gjelder enten mangelfull innlevering eller feil i forbindelse med innleveringen, men det også saker med mulige feil ved ligningsbehandlingen. Ifølge Skattedirektoratet har Skatt Vest varslet revisjonsselskapet om at ligningsmyndighetene vil være tøyelige når det gjelder klagefristen i de enkelte sakene. Skatt Vest har videre kontaktet skatteoppkreveren, slik at de vil stille innfordringen i bero for de skattytere hvor det hevdet å hefte feil ved ligningsbehandlingen av dem. Videre har revisjonsselskapet fått egne kontaktpersoner i Skatt Vest og hos skatteoppkrevere i Bergen og Stavanger. Skattedirektoratet opplyser også at de øvrige regionale skattekontorer har innledet tilsvarende dialog som Skatt Vest med de største revisjonsselskapene i deres regioner. Avdekkede feil ved ligningsbehandlingen skal selvsagt rettes opp. Det viktigste likevel at kvaliteten i selve ligningsbehandlingen god, at det arbeides systematisk med å forbedre ligningsbehandlingen, noe skatteetaten gjør. Kontakt og dialog med næringslivet en viktig del av dette forbedringsarbeidet, slik at en både kan rette opp feil og forebygge at feil skjer. Representanten Gundersen til oppfølging. Ja, jeg synes jo i og for seg man bagatelliserer det litt, for det jo ikke bare snakk om feil ved skattekontoret for utenlandssaker. Vi har hatt en rekke oppslag om at det mye feil i saksbehandlingen, også i skatteetaten, i år. Og det klart at når vi vet at 4 av 5 nordmenn ikke skjønner sin egen selvangivelse, så har det litt med dette her med, som statsråden inne på, dette med avdekkede feil. Det mange feil som også ikke kommer til å bli avdekket, og det kunne vært veldig interessant å vært flue på veggen i det møtet mellom revisorene og skatteetaten, for jeg synes jo her burde skatteetaten være ganske ydmyk og så se på revisorene som en type klienter og samarbeidspartnere for å avdekke hvordan man faktisk får en behandling. Og det vil jeg i hvert fall håpe jeg kan få bekreftet fra statsråden, at den sitter på skulderen til skatteetaten i forhold til å avdekke feil begge veier. For det har litt med tilliten til hele systemet å gjøre, særlig når så mange ikke forstår sin egen selvangivelse. Statsråd Johnsen? Ærede president, jeg bagatelliserer ikke på noen måte det dette dreier seg om, men i spørsmålet så det henvist til det som skjedde i Skatt Vest og Sentralskattekontoret for utenlandssaker, så jeg fant ut at det kunne være nødvendig å gå til kilden i dette tilfellet Skatt Vest. Og det også riktig som representanten Gundersen sier, at revisorer kan spille en god rolle, fordi at det slår litt begge veier. I mange tilfeller så det jo mangelfull innlevering. I andre tilfeller kan det være feil ved selve ligningsbehandlingen. Så ja, revisorer, regnskapsførere og andre gode partnere for skatteetaten i det å både avdekke feil, men også faktisk bidra til at en unngår å gjøre feil for fremtiden.
Representanten Gundersen til oppfølging. Ja, det synes jeg var et konstruktivt svar, president. Jeg tror man skal samarbeide her, for vi har jo også rapporter fra Riksrevisjonen som bekrefter at det er store utfordringer i skatteetaten og i behandlingen, og det har vel kanskje også litt med at man innfører nye datasystemer. Og det er klart at når man begynner å automatisere mye av behandlingen, så er man jo ganske avhengig av at den informasjonen som kommer inn fra skattyter faktisk også blir registrert i datasystemene. Og jeg kommer litt igjen tilbake til det. Vi har jo fått et såpass komplisert skattesystem at de fleste ikke skjønner sin egen selvangivelse. Selv om du ansvarliggjør skattyter, så blir det jo også veldig mye avhengig av at skatteetaten gjør en god jobb, og vi er sikkert enige om hvor avhengig hele det norske velferdssamfunnet er av tillit til at nettopp innkrevingen skjer riktig. Så jeg tok egentlig det siste svaret som på en bekreftelse at statsråden også sitter på skulderen til skatteetaten på dette her. Statsråd Johnsen. Nei, ærede president, jeg sitter litt akkurat på aksla til skattedyr, for da blir det tynget ned av en mann med stor kroppsvekt, men jeg prøver å oppfordre til å gjøre en god jobb og ha samtaler med deg, slik at de kan stadig gjøre en bedre jobb, for det er riktig som representanten Gundersen sier, at det at folk skal ha tillit til skatteetaten, det er viktig altså for hele velferdssamfunnet og for innkreving av de skatter og avgifter som skal finansiere fellesskapets alle gode formål. Jeg mener at Skattedirektoratet og skatteetaten gjør en veldig god jobb, men alle kan gjøre en bedre jobb, og det er det vi også sikter inn mot for skatteetatens vedkommende. Og så er det slik at selv om vi har fått elektronisk selvangivelse med mer, så har jo vi også som skattytere en plikt om at både vi skal levere inn de riktige opplysningene og sjekke at de opplysningene vi leverer inn er gode. Men jeg er overbevist om, ærede president, at vi skal få både en innfordring og en ligningsbehandling som er i ypperste verdensklasse, og det er det vi skal strekke oss etter, ærede president.